Og lo folkens, Erling her, og i dag så tenkte jeg bare å komme med en kjapp liten commentary og snakke litt om E3, som begynner i morgen, hvis jeg har riktig. DICE og EA har sagt at de skal livestreame i morgen av Battlefield 4 multiplayeren. Så, yes, i morgen så får vi se det første online gameplay av Battlefield 4, og det gleder jeg meg skikkelig, skikkelig mye til. Det blir utrolig kult. Det kommer nok til å avgjøre om jeg skal forhåndsbestille Battlefield 4 eller ikke. Så nå er det bare å vente og se på hvordan det blir. Så skal vi jo se masse andre kule spill, og det blir vel mer om PlayStation 4 og Xbox One også i morgen. Ikke bare i morgen, men hele uka. Så det her blir største E3 på hvor mange år? 6 år, tror jeg. Så det var egentlig alt jeg hadde å si da. Takk for at du så på. Ha det bra!